Lat mokken öll bia. Herre, eri innkommen etta heila i hustut, at høyra kvett du tugut fei skapar mun, du herre Jesus frelsar mun, du gauvi heila i ante ukar mun, ui luivi og deia vilt vi metala. Herre, opna du no såleis vid dun heila i anta, fyrir Jeskuri skuld gersta mutt, at jeg året tøynum kan læra at bere engur om syndumunar, og i løyvi og deia at tryggva av Jesus, og kvöndea og i heila om løyvi og levna i abatna. Te høyre og bøn høyre god, fyrir Jesus Krist. Amen.
Herren være vi tykkon. Lat om okkon at bia. Herra var god himmelske feir, til så lät sånt en Jesus Krist gerast människa, til tess at han skulle bråta nior djevels i stjärningar, og vera okkon fyri hinun önda fortjenta. Vi tackar ter fyri hesa nøyetuna, og bya te, kom okkon til hjälpar. Vera okkon fyri fölskon tryggleika, lär okkon vi heila va andatunun at høyra året utratt, og varvaita te i sonn og godsøtta, så at vi til sust og stund med å være bjerga fra Satans valde, og være sel atler ever, for i enbarn og sånt til Jesus Krist var han herra, som vi til livor og rævor, og i enleika heil av andans, en sann og god om alder og ever atler. Og hesen heile i lestren er skriver i ære og Mosebok. Ta seg i Herren vi Moses, skunda ter åman attor, tog at folk tog som tog leit til ut ur Egyptalandet hever gjørt seg skiager. Kjøtt vik og teir av tarre lei som er beitann alt a genga. Teir hava gjørt seg stoppt av kolv, og tar av tilby han, og frambør i honom offer og sagt, her Israel er godtøyen, og lette til ut ur Egyptaland. Og Herren sier vi Moses, jeg har ikke gitt meg fær om dette første, og se at det er folk vi hører om svøyre, men lett meg nå roa, så vil jeg kveit av reie mine møtetimen og beina fyretimen, men det skal jeg gjøre at mye klar kjø. Dagen etter sier Moses vi første, Tita var synda i støren, men nå skal jeg fære nye til herrens og røyne å få og lære sottager for synd til tikkere. Ta snøs Moses atter til herrens og malte, og hette folk hever synda i støren og gjør seg god av godle, men nå bygge jeg til fyrtjøve syndere. Og hvis du ikke til, ta bygge jeg til strika med ut av bøktøyene om som du skriver ut. Amen. Amen.
hesen heila i lestren skriver Johannes' oppenbering. Egentlig noen tja kyrkjelin i Efesus skal du skriva. Hetta sier tann som helder hinn og tjei stjøtnen og i høkru hånd søyne, tann som gonger mittel hinn og tjei godljøs av stekene. Jeg vet om gjerninger tøyner og arbeid tøyt og tål med tøyna, at du ikke kan storka vondt av menn. Og du hever rønt her, så sier seg selv å være apostar og du det ikke. Og du hever kommet etter at her liknar her. Og du hever tål med, og du hever haft nekv å bære for navnsmåns skuld, og ikke våren trøtt. Men det her vi imot til her, at du hever givet opp til fyrre kærleika. Minst du til kvian du fattelen, og vend om. Og gjør henne fyrre gjerningene. Annars kommer jeg åte og skal flytta ljøsastekka til en borstor og stegesøgnen om du ikke vender om. Til skal du få at du heter gjerninger Nikolaitana som eisne heter. Tann som øyre hever han høyre, kvart ante sier kyrkjelgjennom. Tøy som sikrar, hånd og skal jeg gjøre at etta av løses treje som i Guds paradis. Og lett nok å se om han gjøtta okker kristne trygg. Vi er nok da djevelen, atle gjerninger hans og atle etbor hans. Vi trygg var avgått feir hinn alvalda, skapere, himmels og gjerre. Vi trygg var av Jesus Krist, Guds einbarn og son var han herre, som gitin av heila og anda, boren i heim av Marie Møy. Punslaver under Pontius og Pilatus, krossfester deier og gjæraver. Nyer færen til helger, tria deinstein opp fra deion, færen til himmels, sidan det vi høkru hånd, gos færen sinns alvalda, hian i han kjemra døma, livande og deg. Vi tryggva av heila og anda, eina heilaja almenna kyrkju, samfulla tæra heilavu, fyrirgeving syndana, oppræst likansis og løyv om alder og evr. Oh.
lært om åkken å be. Kære Herre Jesus, du åkere eneste vann. Du har oss, vi kjenner åkken fri og frals, og trygger vi kunne til vi vilja, verleggen ofte enn annen. Jesus, kom til og vi tog noe viste om jo hjelp. Lær åkken å høre og tog et år, så vi kunne trygge og holde fast og tog frals, så du gjør åkken og har vunnet åkken. Amen. Hetta heilaga evangelie til 3. sunnudag i fyrsta skriva Johannes evangelistur og i 8. kapittel. Jesus segir við jötanar, Vær god fægir tykkar að ta elska út til mig, tí að frá góti ég gengin út og komin, tí að heldur ikki ég komin av mig sjálfun, men hann hefur sent mig. Hví skilja tíð ikki tala mína? Du har til tåla ikke høyre årmurt. Tid har vært djevelen til feir, og til så feir til kreliste vilja til djera. Han var manndrapper for opphavet, og stendte ikke sannleggen noen, til jeg sannleggjer ikke ugnom. Til han taler likt, taler han av sin egna, til at han liknare og feir at likne. Men av tog at jeg taler sannleggen trygger ditt meg ikke. Hvor tykker jeg kan si at jeg ser han i nøkker sin, Tali sannleikan, hvor trygghet ditt meg ikke. Tann som av god til høyre Guds år, tid høyre ikke, tessvekna at ditt ikke av god. Jødene sværa og søtte vi igjen, det ikke rett som vi sier at to ærste Samaria bygger at ytler andre ute her? Jesus sværa jeg, ikke nekker ytler andre om her, men jeg fjermån og tid vann med. Men jeg søker ikke og mine, tann så søker han og dømer. Sannelig, sier tikkun, om nekar varveiter årmått, skal han om alder og atler æver ikke søkja deia. Heile i ferie, vi takker deg for du teil, heile i år til dere i dag, år til dere sannelig ikke, lete av løsak om veien til sannelig og selv. Amen. Herre, jeg innkommen i dette heilige husstort at høyre hva du tog, god fjerger skaper min, og Herre Jesus frelser min, vilt vi med tale. Vi kjenner inngangsbønnene, og doene kanskje åttanett. Vi vil nemlig fjerger høyre, og i mån til tergjøter som ikke tålte høyre Jesus kvøs og år og tale, Tøy at her høyde djevelen til fægjers, og her til gjørte til som hån og lister. Vi skulle tøy haft okkara oppi av torren. Men vid vidana. Her slipper vi ikke å sida lunge. Tøy høyas Jesus tås av Jesus samtidig folk i teksten og i det, så sier han ikke som helst om at her var ørvus i en ødel under folkasløn. Han sier nettopp ikke, så leis tid, men til atta lukko ånd og slø av menneskene som ørvuse. Som Jesus eisne bært, undan stedfeste, ta nærkere skriftleirer og farsierere kom og vi en kvinne som var tidsen i hårdomme, og ta stedla og henne midt fremme for Jesus, tog tar helt og ser vere og sånne gode rette at steina tøyliga, syndige kvinner. Men Jesus gjør det ikke vantere enn til at lete sannleika reka til sjølver, da han sverer i tann av tykken som syndaleiser kaste fyrst og stein og henne. Hvor kan døme og fordøme nekran iver høver med en hese årgjøv og atterljøv og i okkara hoa og sval? Jesu kvøsse år i dagsens tekst til snikvas er nemlig ikke om jøder, men om sannleika og lign. Og hvor kan Jesu viffenge sige seg utenfor skåtmala? At Jesus provokerer så det stender etter ui, ikke å teka seg atter ui. Og han rettelig skarper. Av tøy at jeg taler sannleika trykker tid med ikke. Tid til å være djevelen til fægjers. Jeg tog et.
Ikke høvast er til alle sannlega, men av tog at. Det sånn at neka og i kvarjon en stykke manna hjärsta som ikke vil sannlega. Og det helst her og i okko som hever djevelen til fægir. Vi velger jo ikke sjolv i okkar foreldre. Løyga løyde så vi velger nær og hver vi er født. Tøyen og mørlandet og foreldre noe som dere giver. Det merker med til Anna at vi kommer omkatt til at jeg har fått reie og oss selv, okker arve, utsøkjende og Anna. Men teker Jesus ikke å røyve han til. Hever okker sanne lønnsom og vilje etter til fullkomne og gøve og ikke å si det. Passa til han at vi mangler evnene å finne sannleggen. Alt kunne jo eie en sinter av honom. Jesu år høtt og ivalest finnes ikke nekker bedre måttøk om det åtte og sess middel ære sannleggen. Hvert er gautig og mer semjosøkjende at hvert er sånn past og det som er mot avgjør selvsagt er selv. At det så vera vi sjálfi som vi søste enda avgjera sannleikan i ordan. Eisig om anker sier at sannleikan at andre sannleikan til. Toi, sannleikan bare spørninger om hva vi velger som sannleikan. Men spørningen allsamt. Hvordan kunne vi, så sjálfi vilje avgjera sannleikan, melde okkon ut og strøynene med den illt og godt, djevel og god. Hevast til at vi neutral, møtvis etisk og religiøs som spørningen, neka som togjen setter høyt, så gjør verleggen alltid vartvis. Da opplever vi beina veien, ta til vi som opplever det enda, og ta gonger ut i oss selv. Jeg husker i Jesus samband og bøkken til Ritøden Fred Ullmann, som ber heite Gitterposten, Rimaposten. Til han søva fra verleganen, hun snur seg om tvær dronjer, som hittast med at han genga av framhållsskola i Stuttgart. Til bant og den settene hemspartiet. Hans jøde, og familie hans hever sterk atterbond i bojnen Stuttgart, en boj røyger i søv og mentan, Hindrongren Konradin av Eas att. Han kom en dag inn i flotten. Familien var just flott til Stuttgart. Hans fær beina ved en djupa viring for Konradin. Ta hesen i fyrsta tøyman og nevnte sitt attarnavn. Konradin atten hei stoltar, søveligar, eialbornar, forfedrar. Et innelitt vinseme vekser så vi og vi middelboa dronjene. Bajer og lyka smattner, av linde og ensamadler, og bajer heva gaua gaver. Tarra vinale av verur tuskild til søsta glede tarra middel. Men mamman tja Konradin hever et beinleis hætur til jøtar. Ikke tog hun kjenner nekran jøtar, hun brukja seg bare ikke omtar, tog det snakksagt jøtar. Og i begynnelse vet hans ikke av at foreldrene til Konradin rettelig positivt sinne mot nazismene. Konradin skjer velkommen hjem til hans, og av og av vidtjer hans eisende herskapshuset av vinesøgnen vidt i høye muren og større rimaposten. Hans merker beina veien at han ikke velkommen. Et søknene fra nazisterne med jøden ikke bygjører av olvere, men fortjenskaper og illvilje lytter av ljøv i alle stene. Hans fær seg ikke til å trykke at avskående og etføring av foreldrene kan sluta vinalæg i Konradin. Og hans fikk ångat i høvet til å helse på foreldrene i Konradin. Heldur ikke til avgjørende feriene bare våre i kjøleggerhusene uten at vite avføren øren, og mannen mykve raste seg i viring for Konradin og foreldrene, så våre til kongalig.
ta eiene av dronjen og møttes, ser hans bæg og i eien og etfyrt av vinesøgnen, at tarra vinale for ikke at halde. Og søgjene var ikke til å se med at du tarra midlen. Og medan Hitler fikk mer og mer valgt, kommer tarra vinale under, eller kom tarra vinale under olvarsam trøst, ta bæg i skolefellar og lærere byrja at bruka nazistisk herreop og beinleis forfylking, nøyas foreldrene til hans at teka til tungko auger at senda han til kjellfolk i Åsa. Ta så krutje brast av, hans utryggleika, legg bort fra ötlun rævleikunum, og eina tøy at han har beint og foreldre hans er fyrir seg sjolvun, og har en teverkort ut tøyningalev. Bøtjen eider som sagt rima postre, tøy postre bægi et avvist og tøkjelit rima postre mellom heimig av vinnen Konradin og omheimen, og det et symbolspostre, så satt som rima postre eiste mellom menneskje. Og alt du ser man måtte ta genga som det gikk, til rima postre som Hitler og foreldrene sett og rima fast mellom arier og jøder, til han sette vinneren hans eisen. Han slapp snikkaleser bort til ut til ring og lagnene som bøyde i ett av de fleste av hans familielimon og jødiske landsmånen og kvinnen. Men djupt vansvigen og lekt bort fra heimlanden sette hans et rima postur i midtlet se og sin vin og skolefellager og meira vattentatt enn nekka rima postur og han laste seg inni i synen, meinhoa, hætre og kjenslene av svite og øretvis. Det av gammas alder at hans skriver synen endemeninger. Og i USA fikk han en gode utbygging og familie, og i endemeningene forteller han at han ene før fikk et dokument i håndene fra Tyskland. Han ville ikke vite avtøy og lenge tøy. Han sa hættu til Tyskland og til forstøyna vær og størst. Men forvetne vann og hans rimapost. Dokumentet vær et ivelit i alt hei som han hei gynnt i skola samme vi av framhalsaldene. Og hvert var våre av taimen under krøyna. Nekvi drøyntje våre deier som hermen i Stalingrad, som SS-vihalsfolk, etla deir fyrir tria rujtje tja Hitler. Eju hansara fyrir spekliga nýjur etter søgjene vi öllum tæmum nøvnu som han kjent. Og så hukti han loksins at tøy navnunum som han hei gjørt alt fyrir a gløyma. Navnunum tja vinnmanni søgjene. Og her stå von Hohenfels Konradin Euratavur vegna droppsrönd møti Hitler. Det vil si, öll sønne vaksne år hei han sett et rimaportur mellom seg og sønne vin. Og i mange år hei han hilti seg hava gode grunder til at heta sønne vin. Så sveik han så dykkelig. Og så var verilag enn annar. Det var Konradin som hei tidlig oppreisteren og vandan oppreisteren og vandan av seg møte djevelsk og ildgjeron nazistana og som at enda måtte rynda ved løven. Vi sønne enda menningen da mest som hans vil minne av at vi kunne være rettvis og logisk og rymelig og i akkurat hoksan og etferd. Men den beste måten å slippe undan til ønda at vi gjør kjenne og avnokta til ønda og halte seg til det gode. Den mykleste megen av ødlån av folten at vinne av ødlån vi gav. Men hvordan? Det en god spørsmål. Leser vi tvojar i teksten i dag, så enda tar vi at der Jesus provokerer jeg, tog steinar opp til å kaste etter honom.
Det sier ikke sørst om hvordan vi mennesker vil holde fast og lykkende helter enn sannleggen. Som gamle indianere fortalte sin appabøtten, og i hverju menneske et olvarsan strøy, et strøy mellom tveir ulver. Det ene strøyet øtte, vreie, øvund, gramleitje, hukmø, illvilje, svik. Hitt glede, kærleitje, sannleitje, samkjensla, gavumildne, eimukt og alit. Ta spurte et av appabøtten og appe, hver av ulven og vinner, og en gamle sværeie, tann to føyer, tann to fører. Åndsje så satt som det. Men vi jo ikke ensamme om å strøyes. Og just tog det akkurat lukka at Jesus ikke legger opp til bøylet tålsomme, tatt av snøyes om akkurat ekken og fress. Tog hvordan kan en kærlagsfotler godt kunne neka anna enn være kvasser og greier og heta hætre, så å si. Det griske året fyrir djevel mestir lyknare. Lykne kan bæra livet av sannleggen om hun eksisterer ikke ui og visa sjålvare. Hun kan ikke kveitja kærleik og trygg, bæra hætur og lykasel. Hon kan ikke djeva nødjar møvleikar, tøyas heldur løyv, bæra god. Hon kan tøla og fresta og vidleia, men det god som varvader og frelser. Tessvekna fær lyknin etta lyknaren sutt ratta ploss og troajotane, hver vit evnokta djevelen, atlar gjerningar hans og atlan etpur hans, tøy sannleikan kan ongen menneska ei heldur nekar djevel vika minsta vet, nevnlig at han, at Kristus kommet fra gode for å tale sannleika her djevelen taler lykn, og oppløse her djevelen spreier myskur, og skapa løyv her djevelen bryter nyr, og skapa fralse her djevelen binder og i traldom. Og ljøse nå fra Jesu goddomlige sannleika med at vi kjenner at vi og i gode har en annan feir som sterkere og vysere enn djevelen og alt hans. Man tar ikke være nek av hessen djupa og underskjema som Marte Joelsen utleier år og le, ta han i sannsyn og sier, «Åttan te vær tøknen tøm. Ljøse åttan lit og ljøm. Alla bøyen graver vær om ei feir to vart her. Åttan tever dæver nått, solen åtti ånga mått. Åttan tever kloven kvöld, åttan tever morgon kvöld. Lät om åkken er bya. Himmelske fjeger, bæra to kjenner og vaska fytter okkara sinni og gjørst. To kjenner okkara sorg og treja, storan og iva og spurningar. Hjelp okkurna liva i allite og trygg og åpenleika, heva smekt som høtter og fjallur tina asjon og tun verleika. God til som fægir at ötlun, vi bia fyrir taimo som heva da ringt, taimo neistøttu og fatako, og taimo som fingu sorg og sakn at bera. Og ver vi tunar styrstju og vevn atla stjaner ofri og krutsvalda. Tala til te som styra og roa, så kinsemi og viring vinna av lyka sel og hætur. Minn okon av at hver einstakar alltid større enn sina omstøver og kår. Høyre okon ta vid i Jesu navnet bya, vars Herre Jesu Krist frigjør veri vi okon atler ever. God varvar til kristens syn og atla kristna ivevöld, god gjev okon okon fri og sel. Amen. Så løsninger fra misjonshusene skal jeg si at søndagsskolen klokken 14, og møte i kveld klokken 18, Ingolf Johannesen taler, og alle hjertelige velkommen. Og fra sjømannskvinneringen
skal jeg si at alle sjømannskvinneringene i Vavun kommer sammen i misjonshusene i Moaie, 7. mars, klokken 19.30. Bortolodene verer for sjømannsmisjonene. Velkomne til å ta en lot vi, Esne, og Torlaf Johannesen, sjømanns troboer, lotekker. Lovinta og Tauradler kommer synge og spille. Hjertelige velkomne. Og kommende høsten, kommer Jekvan Andreas Johansen at det var en røv og leikken om Jatnabøtten i Førjøen som var sendt til Danmark. Og den leikken vil komme nå kommer til høsten klokken 20. Og så minner jeg eisen og at ditt øtter velkommen til å drekke om 18. augustanes. Og lært nok om vi apostelen i kjøkveren år. At vår Herre, Jesus Kristus, nøye og kærlighet til Guds og samfunnet hele av andre, svir vi og hun ødler. Oh.
Herren være vi tykkum. Lært om okkun at bya. Allvaldi er vi god, vi takka til her, for at vi til ætla lotum i a leta alla troan okkara, koma fram fyrir te og i akadlan og bøn vi tøkk. Og for at vi kvör vi ørum i a lova og prysa til her og kjennast vi navntut. Vi bya til, djev okkun vi heila va andatunum altu at bya og synja fyrir te og gjørstun okkara. Og at halka alt som tog i gøskotunni djever okkon vi Guds åri og bøn. Sauna tog okkon ur ötlun atton ta i sonortun Jesus Kristus kjemmer attor. Så at vi saman vi ötlun tunnun heilavu og englun tunnun mi a djeva ter skikning og æru, hajur og mått om aldur og æver atle. Herren var siknet til og varvet til. Herren lette andres ut løse ivet til og været til nøyver. Herren lette opp asjonsønne ivet til og kjevet til fri. Thank you.
Gjort meg noe god blod i hele hjemmestøyden for Jesu Kristus, at det må være et årkult i regn og hjerte, at du styrkes i trunne, og i hele å nevne i vattene, og mer i det, og i løyde på deg hjemme. Kjære var, tusen hjerte i nå. Heile til navn.